Hei, i dag skal jeg snakke litt om et gammelt syn fra Gammeltestamentet. Og det er Esekiel som fikk beskjed om å tale til noen døde tørre bein. Og jeg skal lese den greia, for det er ikke alle som har det der helt inne. Og så skal jeg si litt om det da. Esekiel kapittel 37. Så sier han riktig nok at de døde beina var hele Israels hus. Men hvis vi ser på tilstanden i våre menigheter i dag, så kan man kanskje synes at vi har litt å lære av det som skjer her. Og nødvendigheten av nytt liv i døde ben hos oss også, så skjønner dere jo hvorfor jeg har landet på dette her. Esekiel 37, 1-10. Herrens hånd kom over meg og førte meg ved Herrens ånd ut og satte meg ned midt i dalen. Den var full av ben. Han førte meg rundt omkring, og se, de lå der i store mengder utover dalen, og de var helt tørre. Han sa til meg, menneskesønn, skal disse bena bli levende? Jeg svarte, Herre, Herre, du vet det. Da sa han til meg, profeter om disse ben og si til dem, dere tørre ben, hør Herrens ord. Så sier Herren Herren til disse ben, se, jeg lar det komme ånden i dere, og dere skal bli levende. Jeg vil legge sener på dere og dekke dere med hud og gi ånden i dere, og dere skal bli levende, og dere skal kjenne at jeg er Herren. Og jeg profeterte slik som det var befalt meg. Mens jeg profeterte, hørtes det en sterk lyd. Det ble en larm, og benene nærmet seg til hverandre, hvert ben til sitt ben. Og jeg så og se, det kom sener og kjøtt på dem, og ovenpå det dro det seg hud over dem. Men ånd var det ikke dem. Da sa han til meg, profeter og tal til ånden, og her står ånden med stor å, det er den hellige ånd. Profeter og tal til ånden, profeter menneskesønn, og si til ånden, så sier Herren Herren, kom du ånd fra de fire vinder, og blås på disse drepte menn, så de kan bli levende. Jeg profeterte slik som han hadde befalt meg, og ånden kom i dem, og de ble levende, og sto opp på sine føtter, en meget, meget stor hær. Wow, sier jeg bare. Det var litt av en forbønn. Større utfordringer tror jeg ikke noen av oss får som forbedre. Men kan noe slikt skje i våre dager? Vel, er det behov for noe slikt i våre dager, spør jeg. La oss overføre det til oss i dag. For det første, så er det Gud som tar initiativet. Det er Gud som gir ordene. Gud som veileder. Og Gud som gir kraft. Er det en aktuell fremgangsmåte for oss når vi ber? Hvordan kan Gud få gitt liv i sine barn i dag, sine menigheter, slik at vi kan gå til motangrep mot fiendens listige angrep? Trenger vi Guds strategi for igjen å bli en stridsdyktig hær? Hvem er i dag villige til å gi sine liv for Guds rike, det vil si sin nestes frelse? Skal disse bena bli levende? Gud spør oss om hva vi vil. Er vi tilgjengelige? Søker vi ham? Lytter vi? Hører vi? Hver og en av oss må svare på det, men la oss gå litt videre. 2. Bena var helt tørre. Er det noe tørt og livløst i dag, tro? Jeg vil svare klart ja. Bortsett fra dem som leker være gladleken. Men Gud søker det som er ekte. Mange dør fra troen fordi de bærer på så mye smerte som ingen hjelper dem med. Punkt 3. Esekiel sikret seg. Herre, du vet det. Sikrer vi oss at våre bønner er hans bønner? Gud spør oss, og vi kaster ballen tilbake.
«Er dette deg, Gud?» så har du jo svaret selv. Ber vi Gud vise oss hva vi skal si og gjøre, at vi har oppfattet ham riktig og så videre? Sjekker vi vår egen strategi med Gud, at det også er hans strategi for å løse de problemene som vi ber for? I dette må vi også, i dette tilfellet her, så må vi også spørre både Gud og oss selv. Ønsker Gud at det skal bli vekkelse i dag? I liv i døde ben? Ønsker vi at det skal bli liv i døde ben? Det vil si vekkelse. Og tenker vi over konsekvensene av vekkelse? Det spørsmålet er faktisk verdt et helt program i seg selv. Tilbake til Esekiel, Guds profet og talerør. Han fikk ordre om å tale ut det Gud ønsket å gjøre. Hvem gjorde det? Kan Gud gjøre det også i dag? Kan tørre beinrangler høre? Også våre tørre beinrangler? Det vet vi ikke før vi prøver. Hvis vi tror at Gud vil vekkelse, så mener jeg det er nok at Gud hører, og at vi er villige til å gjøre og tale ut. Esekiel gjorde det han fikk beskjed om, og mens Esekiel ga ordre, handlet Gud på hans ord. Er det aktuelt i dag? Det er verdt å prøve. Jeg hadde syntes det var kjempegøy. Flott. Men la oss gå til nummer 4. Esekiel fikk ikke lov til å gi seg før miraklet var levedyktig. Og det er ikke vi som bestemmer når det er nok. Vi må ikke gi oss før vi ser at bønnesvaret har åndelig liv i seg. Det er bare Gud som kan gi liv. Hvilken undervisning! Hvilket eksempel på lydighet, mot og tro! Dette var riktignok et syn, men alt i Bibelen har vel betydning for alle tider, det tror jeg i hvert fall. For meg er dette mer enn bare et eksempel på forbønn. Jeg føler at Guds menigheter er langt fra å være en levende og kampberedt hær som står sammen skulder ved skulder, villige til å gi sine liv for det som er Gud på hjertet, nemlig de fortaptes frelse. Vi gidder knapt nok å elske hverandre. Vi kan nok se for oss og ønske at det blir en vekkelse der folk søker inn i menighetene for å bli frelst. Men er menighetene i stand til å ta seg av dem? Ta seg av de nyfrelste? Og formidle legedom til ånd og sjel og kropp? Fylt av Guds kjærlighet, mødre og fedre som elsker hverandre, og som er så fylt av åndelig liv, at også de nyfrelste ønsker å bli Jesu disipler. Se hvor de elsker hverandre, sa Jesus. Da skal verden forstå at dere er mine disipler. Elsker hverandre. Hva skal Gud med en stor hær av himmelsk kvalitet i dag? En ting er at døde blir levende. En annen ting er hva slags liv snakker vi om. Hva skal denne hæren kjempe for og imot? Og hva skal motivere den enkelte kriger? Hvilke kvaliteter forventes av slike soldater? En hær av døde bein antyder noe. Det var en gang en lydig hær, men krigerne falt i slag. De ble tydeligvis ikke tatt til fange, men ble overmannet av fienden og drept. Og hva er Guds barns verste fiende, som gir åndelig mannefall på slagmarken? Det er ikke Satan som vi tror. Han er overvunnet, men kjøttet. Menneskets fordervede, egoistiske og selvopptatte natur, som bare kan overvinnes av en sterk karakter. Og hvordan får man en sterk karakter? Det er ett eneste ord. Ordet nei. Selvfornektelse. Og hvor i Bibelen finner vi det da?
Jo, den finns i alle Bibelens formaning til en vandring I helliggjørelse. Uten helliggjørelse skal ingen se Gud. Og hvis vi ikke kommer nær nok til å se og høre vår herfører, kan vi da vente å vinne en krig? Kan karakterløse, selvopptatte krigere uten kontroll på sitt eget kjøtt forventes å vinne en krig? I min tid som kristen har formaning til et hellig liv vært uglesett. Bortsett fra de som tror at helliggjørelse det samme som å holde de 10 bud. Men det skaper jo stort sett bare selvgode kristne, farisere, ikke elskende kristne som gir sitt liv for sin neste. En annen ting som har vært uglesett gaven til å skjelne ånder. Det vil si se og høre og kanskje avsløre den åndelige stemmen bak det som sies og gjøres. Det vil si det som motiverer det folk sier og gjør. Og som blir en del av krigen I kampen mot det onde. Alt har en åndelig opprinnelse. Alt inspirert av ånd. Og ikke alltid Guds ånd dessverre. Men en annen alvorlig hindring for Guds ånds frie utfoldelse, I hvert fall I Norge, eller spesielt I Norge kanskje, det janteloven. Hvem tror du at du at du ser mer enn oss andre? Jeg forstår dette slik at hvis noen har gaven til å skjelne ånder, og se det som foregår I den åndelige verden, og så videre, og forsøker å advare, på samme måte som Paulus når han skriver, hva Satan har I sinne vi ikke uvitende om, ja, da blir det bråk og kanskje forfølgelse. Hvem tror du at du som ser mer enn oss andre? Og årsaken til denne forfølgelsen mangel på selvtillit hos Guds folk. Vi alle verdifulle. Vi har alle en jobb å gjøre. Vi skal ikke misunne og konkurrere med hverandre. Men når vi ikke har normal selvtillit og vet hvem vi så resulterer det I stolthet og konkurranse og jantelovens selvforsvar, som du må ikke tro at du noe mer enn oss andre. Jeg fatter ikke at ikke folk gjennomskuer denne formen for sjalusi. Den samme misunnelsen av sjalusien som resulterte I at Kain myrdet sin bror Abel. Det alvorlig, dere. Den samme sjalusien myrder også mange kristne, brødre og søstre på grunn av en gave gitt av Gud til bruk for legeme, til bruk for ham. Og det det desperat behov for I menigheten I dag. Og den gaven til sjelene ånder tung å bære og krever en ydmyk sjel og mye beskyttelse fra resten av menigheten, resten av Guds familie. Selvsagt kan alle åndens gaver feikes, men altså gjøres falske da. Men det vil vise seg på fruktene, og da skulle det være lett å identifisere. Det på fruktene treet kan kjennes. Derfor vi satt til å bære mye frukt. Det der Gud ser. Det kjærligheten som erobrer verden. Men ikke julenissekjærlighet, som har fokus på hva jeg ønsker meg. What's in it for me? Men som gir og har sin glede I å gjøre andre glad. Det et gammelt ordspråk, da jeg lærte det som liten. Den største gleden man kan ha, det å gjøre andre glad. Det fikk jeg høre, og det klang. Ja, jeg må si jeg har erfart det. Jeg aldri så glad som når jeg gjort en annen glad. Jeg blir jo så velsignet. Ja, det var et lite sidestepp. Jeg nevnte formaning, og mange mener at det litt umoderne med formaning. Men Jesus sa, den som vil følge meg, må hver dag fornekte seg selv, ta sitt kors opp og følge meg. Fornekte seg selv, hva det? Si nei til seg selv. Og hva det vi sa om det? Nei danner karakter. Og vi som kristne må ha evnen til å si nei til oss selv. Nei til kjøttet. Nei til fristelser, nei til Satan, nei til det som river ned, nei til kjærlighet og nei til alt det som kommer fra fienden. Og det begynner I vårt eget liv. Og
danne karakter. Og vi må leve i ordet, vi må vite hva som er rett og galt. Ja, den som vil følge etter meg må hver dag fornekte seg selv, ta sitt kors opp og følge meg. Husker du på det hver dag? Hver dag? Ikke min vilje skje, men din. Mannen min og jeg, vi ber det hver morgen, vi. Ikke vår vilje skje i dag, din vilje Gud. Jeg sier ikke at vi er veldig heldige, men det hjelper å gi sin vilje til Gud, og det er mye lettere å vandre med ham. Både formaning og helliggjørelse har vært veldig underfortalt, for ikke å si uglesett. Men skal man kutte ut formaningen i den kristne tro, så må man jo kutte ut hele det nye testamentet i alle fall. Vi må snart bli voksne. Vi må hjelpe og trøste og heie hverandre frem. Tross alt, evangeliet om frelse i Jesus Kristus, jødenes forventede Messias, det startet med døperen Johannes, om hvem Jesus selv sa, blant dem som er født av kvinner, er det ikke stått fram noen større enn døperen Johannes. Jeg ser veldig frem til å møte han. En veldig spesiell kar som var fylt av den hellige ånd fra mors livet. Det måtte vært noe det, men det kostet ham livet. Det kostet ham livet, men jeg tror at hans himmelske lønn er ganske stor. Og jeg vil jo også si det at jeg har en sånn tanke om at døperen Johannes, han fikk en stor belønning før han døde. Han ble jo fengslet av kong Herodes fordi at kong Herodes hadde fått seg en ordentlig formaning og likte ikke det, så han fengslet ham, så han satt der. Men så hører Johannes hva Jesus gjør. Han hadde jo sett lammet. Se der Guds lam som bærer verdens synd. Det hadde Johannes sett. Men han hadde ikke sett kongen, og jødene ventet på to personer. Kongen og lammet. Lammet som skulle offres, og kongen som skulle komme. Og så hører han, når han sitter i fengselet, hva Jesus driver med. Helbreder syke, og vekker opp døde, og virker ikke akkurat som lammets gjerning, det der. Og så sender han sine disipler bort, som besøker ham i fengsel, og spør om han er den som skal komme, som skulle komme, eller om vi skal vente en annen. For som sagt, jødene ventet på to personer, men Johannes så ikke og skjønte ikke at han selv var forløperen. Vel, så kommer de tilbake, og så sier Jesus, fortell Johannes hva jeg gjør, hva som skjer. Og så tror jeg at, oi, han er ikke bare lammet, han er også kongen. Lammet og kongen er en og samme person. Offerlammet er også kongen. Og offerlammet som offres, er kongen som også offres med ham. Johannes, full av den hellige ånd, begynte å tenke, å gode Gud, han nærmer seg korsfestelsens hemmelighet. Og da tok Gud han hjem. Da ble han halshud opp igjen. Men han fikk gleden av å se hva som var i gjære og trekke sine konklusjoner. Men det turte ikke Gud ha på jorden, for Satan måtte ikke vite at i det øyeblikket han fikk Jesus korsfestet, var jo han som sto bak, så ville hele verden bli frelst. Det skjønte han ikke, og det måtte han ikke skjønne, for da hadde han ikke gjort det. Det er min lille hemmelighet. Jeg har ikke lest det noe sted, jeg har ikke hørt det noe sted, det er bare min egen lille tanke, for jeg leter alltid etter forklaringer på hvorfor ting skjer. Og jeg tror at Johannes ble tatt hjem, men han fikk gleden av å se Guds plan som ikke måtte avsløres på jorda. Dette er sånn litt sånn ekstra greie, for jeg har bittelitt rande tid igjen. Ok. Johannes proklamerte erkjennelse, bekjennelse, omvendelse fra synd og død over kjøttets egoisme og syndighet gjennom symbolet med dåp i vann, noe som forberedte folket på å møte sin Messias, som kom med helbredelse,
til et vel forberedt folk. Et folk som hadde gjort opp med synd og sitt gamle liv, og var klare for velsignelsene, under og tegn og mirakler. Men hva har dette med den hæren å gjøre som vi snakker om, oppvekkede hæren fra de døde? Jo, jeg ser for meg en bønnehær. En 100% overgitt hær av soldater, Guds barn, som bare har ett eneste mål for sin hengivelse, å bli fylt av Guds eget elskende hjerte for de fortapte og hans inderlige barmhjertighet, og som gjerne gir sine liv i krigen mot antikrist og hans hærer, demoner av løgn og lovløshet. Løgn gir Satan en landingsplass og en rett til å skape lovløshet. For meg blir denne hæren en bønnehær som ligger på sine knær, motivert av hat til det onde og kjærlighet til det gode. Sterk lidenskap og bønnfalle Gud om nåde og legedom fra alt det Satan og hans medhjelpere holder på med. Denne holdningen preget Jesus selv, og Gud honorerte med å øse ut gledens olje. Han hatet urett og elsket rettferdighet. Derfor ble han salvet med gledens olje. Det er stas. Det står i både Hebreerne 1,9 og Isaias 1,63 og i Salme 5,7. Ja, bønnekrigerne må vite hvordan de svinger sverdet, som er Guds ord, med en ydmyk holdning i hjertet av Guds kjærlighet til de fortapte, og proklamere seier i Jesu navn. Mens krigene marsjerer i takt, enhet og kjærlighet, og høster inn de fortapte sauene, fylt av den hellige ånd, i det som kanskje er denne tidsalders siste vekkelse. Hvem vet? Kom du, Guds ånd, over oss. Led oss dit du vil. Vis oss hva du vil, og gi oss dine ord å tale ut til det som er tørt og livløst, så det blir ånd i oss alle. Amen.